Ta imot nestleder i Venstre Olav Thommessen og Carl I. Hagen. Men du, rett på sak, disse tallene som kom denne uka, la oss ikke bestride dem, for det var seriøse nok og alvorlig nok. Trenger Norge en innvandringspause? Nej, det vi har hørt i dag fra alle politikerne i panelet, det jo at vi trenger arbeidsinnvandring, vi kommer til å trenge arbeidsinnvandring også i fremtiden. Det vi også har sett, det at stort sett så folk som det han tyrkeren vi nå har nettopp snakket med, det vanlig hardt arbeidende arbeidsfolk som gjør en god innsats for landet og betaler sin skatt. Men så det visse problemer, og det visse utfordringer. Litt mer enn visse problemer, kanskje. Nei, og disse tallene alvorlige, og det som alvorlig med dette, det at ikke vi lykkes i å få innvandrere inn i arbeid. Og det det mange årsaker til. En av årsakene, det at vi har hatt en toneavgivende politiker med navn Carl I. Hagen, som i flere tiår har vært på repeat-knapp og sagt at alle innvandrere unnasluntrere. Nå de terrorister, nå de kriminelle, og tidligere så har de også prøvd å uthulle det norske velferdssystemet. Likestilling, homofiles rettigheter, menneskerettigheter, demokrati, og så videre. De tingene forhandler vi ikke på. Men så det også riktig, som Carl I. Hagen sier, at i Danmark så har man kjørt en fremskrittspartipolitikk, og der peker alle indikatorene feil vei. Arbeidsledigheten blant innvandrere går opp, lav utdanning blant innvandrere går opp, ghettofiseringen blant innvandrere går opp, og danske statsborger blir nødt til å flytte til Sverige for å gifte seg. Det resultatet av Fremskrittspartipolitikk i Danmark. Så det hjelper ikke å stenge grenser, sier du? Den beskrivelsen som Olav Thommessen her gir av sitt søsterpartis politikk i Danmark, det danske eneste venstre, likheten der navnet, danske venstre, nei da, dere samarbeider i Nordisk Råd i den sentrumsgrupperingen, og dere har gjort det i alle år. Ikke men der har altså danskene strammet til, det gjør de jo også i England, hvor de har betydelig sosial uro, de gjør det i Frankrike. Men det riktig at de ikke virker, som Thommessen sier? Nei, det aksepterer jeg overhovedet ikke. Ja, det bare å si på tallene, det. Ja, men det er derfor de nå sier at de nødt til å stille mye mer, og det skal ikke være gjensidighet. Vi sier at de innvandrere som har kommet til Norge, de skal tilpasse norske lover og regler og former for skikk og bruk. Vi avviser enhver særbehandling som begrunnet i religiøse eller kulturelle forskjeller. De må tilpasse seg, sånn som det norske samfunnet bygget opp. Fremskrittspartiet... Kan jeg få snakke ferdig? Det vanskelig. Du jo en ellers høflig mann. Takk i like måte. Se på drama, se på så lenge du kommer. Jeg vil bare avslutte. Vi sier at vi nødt til å mye klarere si at de innvandrere som har kommet til Norge må følge sånn som det i dette land, og hvis de ikke vil det, så har de alltid muligheten til å reise tilbake til sitt opprinnelsesland. Bortsett fra Fremskrittspartiet, så har vi sett alle partiene her som åpne for at vi trenger arbeidsinnvandring til Norge. Det har vi sett i dag. Det punkt nummer en. Så det nødvendig, og det viktig. Punkt nummer to. Det ikke riktig at Fremskrittspartiet ikke ønsker særbehandling, for de ønsker særbehandling av nordmenn. Det vi ser med de forslagene som Fremskrittspartiet har kommet med, det en ren diskriminering av innvandrere. Nordmenn skal få gifte seg når de 18, innvandrere når de 24. Nordmenn skal få lov til å ha privatskoler, ikke innvandrere. Nordmenn skal få lov til å gifte seg med søskenbarn, ikke innvandrere. En konsistent diskriminering av innvandrere. Så det vi sier, og alle ansvarlige politikere på... Jeg må fullføre. Det alle ansvarlige politikere sier, det ikke noe særbehandling av innvandrere, det likebehandling. Hvorfor kan vi ikke først konsentrere oss om å få i arbeid de som på arbeidsledighetstrygd, de som på annen trygd, alle de innvandrere vi allerede har som vi ikke har greid å sette i arbeid, og hvor mange egentlig ikke-vestlige innvandrere vil du ta til vårt arbeidsmarked, som da blir helt ødelagt med arbeidsledighet? La meg svare på det spørsmålet, for det veldig enkelt. I dag så det sånn at enten så øker vi arbeidsinnvandringen, eller så øker vi skattene, eller reduserer velferden og eldreomsorgen. Så mange arbeidsinnvandrere som jeg ønsker å ta inn, det for å sikre at den eldrebølgen som vi alle kommer til å være en del av, ikke minst Carl I. Hagen, ikke bare kommer til å gjøre det slik at min generasjon må ta vare på hans generasjon. Det er så mange jeg ønsker å ta inn. Og så det ikke riktig at eller for å si det sånn, vi har to tanker i hodet samtidig. Ja. Jeg helt enig, Carl I. Hagen, at vi har en arbeidsledighet i Norge som for høy.
høy. Og det er også riktig at vi har en ansvarlig økonomisk politikk som skal ivareta den, og det har vi sett Morten Andreas Meyer svare veldig godt på her i dag. Igjen har vi islamister som truer Norge. Da må vi ikke sørge for at vi får større problemer. Integrasjon er et toveis ansvar. Innvandreren som kommer til Norge skal det selvfølgelig stille krav til i forhold til lover og regler og en rekke andre forhold, blant annet måten man forholder seg til hverandre på. Der er Carl Jagen jeg helt enig. Ja. Har, ingen... har dere vært for dårlig på akkurat det? Jeg tror det er en av grunnene til at det har gått som det har gått. Som jeg sa innledningsvis, det har vært en litt lemfeldig integrasjonspolitikk på 70-80-tallet, og det kan vi enige om. Men svaret på dette er ikke å si at alle innvandrere er undersuntere som prøver å gå på sosialtrygd. Det er jo ikke det som er tilfellet. Det har vi sett her før. Men en veldig foruroligende del Det som Carl I. Hagen her gjør nå igjen, det er å sause ting sammen og bruke mulla Krekar. Bare så vi har dette klart. Ingen skal få lov å true seg inn i landet. Det er vi enige om, Carl I. Hagen. Men nummer to, Mulla Krekar, han kom inn som kvoteflyktning, og vi må skille på disse tingene. En flyktning eller en asylsøker, det er et menneske som både du og jeg ville strukket ut hånden til hvis han lå og holdt på å drukne foran båten vår. Og det kommer vi fortsatt til å gjøre, og så skjer det av og til feil. Regjeringens holdning i forhold til Mulla Krekar er veldig klar. Hvordan det juridiske spissfindigheten knyttet til dette utvider seg, det er noe helt annet. Og det skal vi fortsette å ta imot flest. Vi er heldigvis nødt til å fortsette å ha arbeidsinnvandring i Norge dersom ikke Norge skal stoppe opp. Det har jeg hørt et bredt politiker. Ja, vi skal fortsatt være best på å ta imot. Best på å ta imot, det kan jeg ikke forholde meg til. Det jeg kan forholde meg til er at vi må fortsatt å ha arbeidsinnvandring til Norge, og da må vi bli bedre på integrasjon. Vi bør si, når vi er del av EØS-området med betydelig arbeidsledighet i våre nære naboområder, så bør vi si nei til mer ikke-vestlig innvandring. Alle vet at enten så øker man arbeidsinnvandringen, eller så reduserer man eldreomsorgen, eller øker skattene. Ingen av de tre tingene er du spesielt for. Hvilken av de tre tingene vil du velge? Ingen av de tingene, Nei. For jeg avviser Nei. Hele den problemstillingen. I et hvert samfunn, enten et land er på 4 millioner, 8 millioner, 12 eller 18, så vil det alltid være en viss del av befolkningen som gjør de ulike tingene. Vi vil særlig redusere avgiftene som rammer de med dårlige inntekter, som rammer våre pensjonister. Og det er riktig som du kanskje av og til vet, at vi har betydelige inntekter i dette samfunnet. Vi går med et kjempemessig overskudd. Kunne du være med for eksempel å si at norske pensjonister som er eldre og lever nå, også kunne få del av den enorme merinntektene som vi får, og ikke bare spare til du blir pensjonist, som er den sittende regjering og Arbeiderpartiets opplegg. Det skal bare spares til fremtiden. Vi vil gjerne hjelpe de som lever i dag, som er eldre i dag, og som er pensjonister i dag, og nå kunne vi ha et nytt løft for de. Jeg kan svare på det. Jeg kan si veldig glatt at både jeg og alle de andre regjeringspartiene ønsker naturligvis at alle pensjonister skal få ta del i velferden på en kjempegod måte. De er ikke mulig uten arbeidsinnvandring. Så kanskje du da kan være enig med meg om at vi nå må begynne å se på arbeidsinnvandring som et positivt løft i samfunnet, og at vi nå kan få en positiv integrasjonspolitikk, og ikke minst at vi nå begynner å behandle asylsøkere som folk som er i nød, og ikke som folk som prøver å signalisere. Mine herrer, tiden er ute. Gi dem applaus.